Jeg tykker ikke Julian Assange sikker i badnaporno og alt det her. Så han en sånn farlig person for elitene. Han hever at løyeren og ståneren av Wikileaks, Julian Assange, og så det var det 12 eller 13 han avtog akkurat ræveligt om Clinton-familiene og annars elitene som holdt imensen gang fyrir seg kruksbrottsverk, mittelen anna, avlusting og alt muligt. Og det ikke, tar vil ha det til at han vil njøstnast og såleis finnes ikke fætrysnir. Han hei bare Wikileaks bare en soja her som ting vil avduga. Du kanst, hvis du sagt okkur rævligt, venda der til Wikileaks og djeva tøym tilfære, så det tøy som kunne gjøre det. Men han ble bare en sånn farlig person for tøymon, for elitene. At tøy vil han sette han fastan. Og så sagt han seg frikjøl i London tja en sendestove tja ankremi amerikanske landet som ikke minnes hva vær på nu. Og her sett han så inntil 18 eller 19, og så kommer forskjellige akherrer fram. Han skal ha gjort seg inn akkurat, tjenslige inn akkurat konefolk i Svørige, og så, så kommer det, så blir det til badnaporno enn ta. Og det må jeg si akkurat som det trykker vi slett ikke på. Jeg trykker slett ikke på det. Jeg halte til at elitan reist han så utlandet, og vilja bare ha han dømt han, for i oikvørst. Så at utan å kunne prekva det et eller annet, men det bare det som jeg halte. Så jeg halte vi Julian Assange, og jeg halte også vi Edward Snowden, så totalt. Sørst du? Tar løyande, tar ikke oma for kritikk. Tar ikke oma for kritikk. Tar ikke gjøre bare kvært som helst tar med lister iver okkon, avlåst okkon og sørst du Amerika. Amerika er ikke undan Vestrahøymnon, og tar her var søyan 17 havnsparta jeg var i krudj her, og krudj låp jo av, og til alt og navnen av demokratiet og utfria folk. Utfria folk, du veist, ja? Utfria av der vietnameserne her. Der sett du eld og skaun og brent og alt landet fra end til annan. Folk rann undan, og så skodet der privatfolk og bøten og alt. Og tar kommunister. Eller hva det var. Og vi skulle utfria der, tar tro på deg. Amerika, og blev tar drittning for kruksratt, allhams kruksratt, i røver ikke. Nå tar alt ut av gau. Få der ødlat halda, det det bare slett i røver ikke. Og det ikke falskje, men det løyerne, det tar som hala falskje i krudj, det tar som under. Og det få der alt ut vi at vi sunne propagandamaskiner, og vi at så omkra liggen, motivera falskje, du veist, motivera falskje. Ja. Få falskje vissar. Og jeg sier akkurat som jeg halte slett ikke vitt han. Jeg alltid møte krudje. Og det som mine uttalelser om Israel, at tar jeg var rettelig verja, så tar jeg arabere lorstan leibater. Ok, muslimske drumbaner, ikke arabere lorstan, jeg tror ikke mye arabere lorstan, men muslimske evgangskroppar, her burde ikke løte lunsje. Sjálvan det skulle jødane kunna verjas da det ble allåpner. Så jeg halde alt over Israel, og det ikke, jeg tror faktisk halde alt over Israel. Jeg sa, altså, gjerra tar okkur rævlig, men for brauta tar seg, så har det ikke rett ut hui, men jeg halde vitt om det lukkavel tui at årsak av hva God sier om Israel og jødanar,
og framtøyna. Hva han for å gjøre vitt om hon. Og hva han for å brøyda der til, ta der alle skulle være frelster, og ja. Tog halte vi tøymon. Du kan aldri være med tøymon. Amen.